Gunner, for å si det litt. Det er jeg som får den. Å nei, jeg kjenner den på vei til meg. Ah! Orefikken! Orefikken! Å nei, jeg har på meg kinos i dag. Er det de fra nytårskanonen? Ja, det er de fra... Jeg synes de satt så godt på meg. Ah! Utrolig nære skritt. Vi skal skyte Tore! Ja. Vi skal skyte Tore. Å, herregud, da er det tid, gutter. Ah! Bra skutt! Bra skutt! Ja, vi avslutter med den store gruppen Nirvana. Det er nye bukser, Tore. Det er ikke nye, men jeg har ikke vasket dem enda, for de er så jævlig trange. Har jeg bestemt? Er Tore. Det er i hvert fall klokt bestemt. Ikke start låten. Skru av låten. Skru av låten selv. Jævla inkompetente drittfolk. Det er noe jævla drittfolk. Nei, men som må brenne det. I helvete. Nå slapp du med bare to skud. Kjeft! Nå slapp du med to skud. Kjeft! Åh, jeg hater verden. Du så klunker han ut også, vet du. Ikke... Åh, det er så smertefullt. Høyt opp! Du begynte å rae før jeg skjønte. Rae, fang, rae. Ja, men det er fordi jeg forberedte kroppen min på det som skulle komme. Ja, hold det. Er det de der nyttårskanonbuksene som du stjerte? Nei. Rae, gæren! Det er ikke gæren. Man blir så dårlig at man skutter det. Det er alltid meg. Fuck, jeg er på vei til meg. Ah! Horeviken! Horeviken! Men ja, vi skal også prøve... Men er det farlig å ta våpen, eller? Det er et gasspistol som jeg har fått av en lytter. Og det, ja, om det er vondere, vet jeg ikke. Men det skal bli vennlig spennende å se. Det blir vennlig spennende å se. Er du klar? Nei. Ah! Det er en mellomting mellom det vanlige og det andre. Skytter du meg en gang til, så knekker jeg den, særlig. Spennende. Jeg traff en fold der, faktisk. Ja, det var heldigvis en fold, så kanskje det tok av litt. Skal jeg skytte en gang til? Nei! All right! Ha det bra! Oi, shit, jeg må lade den. Shit. Nei, vet du hva? Det har vi faktisk ikke tid til. Jo, det har vi tid til. Nei, det har vi ikke. Jo, jeg skal lade. Vi tar oss tid til. Jeg lader den. Er du klar, Tore? Jeg må bare bruke håndvåpnet. Ah, slutt! Er du gærne ule? Er du gærne ule? Da har vi ikke noe annet. Vi knuser ikke den. Og jeg kan ikke meningen å ta to min, at ikke det er så... Gi meg den pistolen. Nei, det er ikke snakk om noe annet. Hvorfor det? Skjøt meg to ganger, du skal få en kule tilbake. Men jeg trodde ikke det var noe vondt. For å utligne. Nei. Gi meg den pistolen. Det er ikke med, det er tom. Ja, så da pakker jeg ut det geværet. Nei, vi gjør ikke det. Jo, det ligger her, det. Vi gjør ikke det. Det må vi gjøre. Nei, vi rekker ikke det. Vi rekker det. Vi rekker det. Vi har masse tid. Nei, vi skal få skyte meg en gang i morgen, Tore. Det er greit. Jeg skyter to ganger i morgen. Nei. Jeg får bare en, Jeg skytter Bjørte. Hva ser du med? Er du klar, Tore? Ja, ikke skytte for høyt. Husk på at den svinger oppover. Ja. Get it over with. Kan du skytte meg i leggen? I leggen? Ja, hvis du vil. Kom ikke da, kom ikke da. Protokoll før det, Bjørte, det kommer. En gang til legen. Aske, hva er det du driver med? Du må skylde fortere, din jævla pikk! Ok. Tortur! Her kommer ikke noe. Erke! Skyt og bli ferdig med det! Nei, ikke noe mental shit. Det var alt for kort da. Det var helt sykt. Skjøtte to ganger på deg selv. Ja, jeg fortjente det jo. I trynet. Egentlig på trynet. Nei, hva er det galt? Det kan skades. Ja, så bare flat hånd da, så det er ikke noe farlig. Skal jeg gjøre det da? Ja, Steinar må slå to. Er det gære? Det går til dritvondt. Må slå skikkelig da. Åh, gære! Skade meg! Kommer du til å få håndfjes? Kommer ikke til å få håndfjes, Tore. Gjør det. Men, ja, du har den, nå er du har den. Det som er litt spesielt... Du har den, Tore, du har den. Tore, du... Hold. Det var Tore! Du er nesten i pallene mine!
Sånn. Da er vi ferdig med det. Sånn, takk for at du hørte på i dag. Takk for alle. Bra, dra opp skjorta litt. Sånn, ja. Det var på en måte bedre enn jeg hadde trodd. Ja, men det var like. Ja, det litt tomato. Slapp av du, ja. Sånn lever ikke. Absolutt. Vi skal dele t-skjort også, men vi skal gjøre etter at vi har skutt her. Der kom ikke på første som vanlig. Fy fader! Fy fader! Ja, det er så ondt. Skal ikke være godt. Skal ikke være godt. Det skal minne oss. Fy fader! Det er på en måte... Fy fader! Ok, du går til. Ja, det går. Jeg klarer ikke å komme på noen på første gang på skyte ved siden av deg. Er du klar? Ja. Ah, det var jævlig vondt! Jeg synes det er et pistol. Ja, pistolen er forferdelig. Ah, pistolen er forferdelig, ja. Ja, pistolen er forferdelig.